Kjempebra! Så flinke vi har blitt! Ja, nå må vi ikke glemme å øve noe hjemme. Øv litt hver dag, så kommer vi til å bli et fantastisk korps på 17. mai. Takk for nå! Oddgeir. Oh, hei, Charlotte! Hadde du det gøy på første øving? Ja, det var fint det. Ah, så fint! Ja. Du vet at du trenger ikke ha på deg den korpsuniformen på øving? Jeg ligger og har på korpsuniformen. Ok, ja, men da skal du bare ha den på deg. Vil du høre en sang? Jeg har ikke tid til det nå. Jeg må hjem, ser du. Ja. Flink du har blitt. Det er Justin Bieber. Akkurat, ja. Ja, jeg må nesten stikke nå, jeg. Ja, men jeg synes vi skal spille Justin Bieber på 17. mai. Nei, vi kan ikke spille Justin Bieber på 17. mai. Da er det de tradisjonelle, gode, gamle 17. mai-sangene. Jo, vi kan spille Justin Bieber på 17. mai. Nei, det kan vi jo ikke. Det blir jo litt rart. Justin Bieber! Nei, vi kan ikke det. Justin Bieber! Nei, ikke på 17. mai! Gå vekk! Hei! Hei, Oddgeir. Vi har fått besøk. Hei, Oddgeir. Så fine barn du har, så deilig og mjuka. Jeg går vekk, jeg vil ikke ha deg her! Nei, Gud. Det må jeg bare beklage. Oddgeir! Norge rødt vil det bort, så ja, vi elsker. Og så gammel jeg og mat. Kan du ikke bare la meg være i fred, da? Hva skal vi spille på 17. mai? Gammel jeg og mat. Nei! Hva skal vi spille på 17. mai? Justin Bieber. Jeg hørte ikke. Justin Bieber. Ja. Hurra for 17. mai da, Oddgeir. Hurra.